Det en ny morgen på tilkjøpstreff på Skjærhallen. Det søndag. Egentlig litt som lørdag, fordi det jo fri i morgen også, andre pinsedag. Fint vær i dag. Oi, her sitter Lilly. I dag det tur- og aktivitetsdag. Jeg så stolt av de nye koppene. Livet digg, Skjærhallen digg. Alt digg. Livet digg. Livet digg. Er du klar for tur? Jeg klar for tur. Klar for tur, Bjørn? Absolutt. Kjempebra. Det blir jo et svært lag som skal ut og vandre. I'm a little too into you. Got my head over my shoes, but I like it. Jeg tok en snarvei. Nå de andre ute og går langs kysten. En utrolig vakker tur som vi kan se her på bildene fra Lilly. Glade folk ute og går. Jeg skal bort og være med og overraske dem sammen med Oliver. Sipping to your blue, but I've been sipping into you. The floor is ice. Ooh, I should know better. But that's no fun. So ooh, let me down, light as a feather. When you're done, I'm a little too into you. Got my head over my shoes, but I like it. I'm a little too into you. Got me up over the moon, but I like it. Han så godt utstyrt, Jeg legger den der. Du må legge den der, ja. Og så pennen ved siden av. Takk for her. Dette var en hyggelig stund. Vi ses. Fine folk. Det båtfolk. Ja, hun som kjører den her, det en jente som norgesmester og europamester i triksing med vannskuter. Kan vi se på det nå? Tybring-torsk i ferd med å gjøre seg klar. Live fast, die young, står det på skuteren hennes. Norgesmester, europamesterskap, og nå tilkjøpstreff på Skjærhallen. På betongbrygga der ute har vi nå fått opp til flere som utfordret og tatt utfordringen. Vi får se hvor bløte de blir. Og det vi venter på nå at ferja skal forlate Skjærhallen, og når den på trygg avstand, så starter det. Der forlater Torine Skjærhallen og skal på langtur, så nå det fritt fram for Torsken, som skal holde vannskutershow for alle som har møtt opp her på tilkjøpstreffet. Og deilige Skjærhallen på Hvaler. To bløte tilfeller. I'm good. Forfriskende. Flere som vil bli bløt. Ja, vær så god. Fantastisk. Ha det. Oi, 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 ja, dette var gøy. Det det skjer. Dette
Dette kvinnen som nettopp viste deg det ville du har sett. Kristine Tybring-Torsk. Takk for at du kom hit I dag. Takk for å få lov. For æren å komme hit er en glede for meg, det. Dette løftet dagen, og jeg har mange spørsmål, og det dummeste, men samtidig mest innlysende hvordan I alle dager går det an? Det greiene du gjør med den der. Det ganske mye lidenskap og glede bak det her. Ja. Jeg kjøpte jo først når jeg var 17, og så har det bare gått I ett da. Ja. Så på det verste kjører jeg 2 ganger om dagen. Og det har jo gitt deg noe heder og ære også da. Jeg vant EM I herreklassen. Ja. Det var veldig gøy. Ikke sant? Tok av hjelmen, de bare Så det har vært mye gøy. Ja. Det var en del ungdom der borte som står og ser på, og som nå selvfølgelig hjemme og prenter inn I hodet på mor og far at nå må vi ha oss vannskuter. Det synes jeg mor og far skal si ja til. Ja, ikke sant? Men hvor mye ligger det bak å få til det du driver med? Skal vi dempe forventningene litt grann, sånn I forhold til... Jeg bare har masse forventninger. Ja, Kjør på! Ja, hvor mye trening og sånn da? Nei, det er jo gøy da, så du merker liksom ikke den tidsbruken du bruker på trening. Men det er jo utallige timer. Det en del motorinteresserte også. Kan du fortelle oss litt om spekken på den her? Ja, det 900 kubikk sidemotor. Ja. Og så den litt trimmet. Byttet litt eksos og litt småting, men ikke gjort noe med stempler og alt. Så alt annet liksom originalt. Ja, ikke det. Hadde disse møtt opp med en original hvor mye av det du gjør med den kunne du gjort med en original? Kunne gjort det meste, men bare litt saktere og litt lavere splash og litt mindre trykk. Ja. Og litt lavere lyd, men kunne gjort ganske mye. Dette Lilly. Hyggelig. Hun synes også at det var veldig morsomt at jeg ble veldig bløt. Jeg elsket at du bare sprutet han helt ned. Vi hadde et møte før jeg møtte deg, om at det var planleggingsgreiene. Okay. Herlig. Takk. Ha det. Her Petter, og han med på å holde kontroll på denne jenta som helt vill på skuter. Hvordan den jobben? Veldig gøy egentlig. Ja. Jeg får være med på mange fine turer, både til Sverige og Danmark og når hun på disse racene. Så da får jeg sett litt av verden og vært med og bygge opp noe positivt. Da. Ja, for jeg vet at du litt opptatt av det, for det jo en ting at det moro for folk å se på, men vi jo litt opptatt av at folk bedriver denne sporten også. Ja, og så man nødt til å hjelpe hverandre. Man veldig svak alene med alt da. Man legger ut på alt mulig sånt, så det veldig gøy å kunne hjelpe noen andre når man ikke så flink selv. Nei, det var helt rått morsomt. Petter, kjempehyggelig at dere tok turen hit. Tusen takk. Bare hyggelig. Takk for at dere kom med. Her på Skjærhallen på Tilsjøstreffet så skjer det jo nesten hva som helst. Og nå har vi fått veldig, veldig hyggelig besøk rett etter Torskens vannskuteroppvisning. Martine, hva synes du om showet? Det var veldig, veldig gøy. Det var utrolig morsomt å se hvor god kontroll hun har på vannskuteren, og hvordan hun bare sikter inn og spruter ned alle sammen som står og ser på. Veldig treffsikker. Ja, veldig treffsikker og veldig, veldig morsomt, og det blir jo litt humor ut av det, så det jo veldig gøy for oss å se, som ikke vant til å se sånn type vannskuterkjøring. Ikke sant? Ja. Mange vil jo kjenne igjen Martine. Du toller, det vet vi, og spørsmålet da blir jo, hva tenker du om å være på tilsjøstreff hvor det en del mennesker? Det veldig fint å se. Folk blide, hyggelige, vi har fantastisk vær, og det jo sånn vi liker å ha det på sjøen. Og Tolletaten har jo et viktig oppdrag på vegne av staten Norge, og hva formidler dere til publikum når dere ute og treffer dem på denne måten? Ja, det har faktisk vært flere som har kommet bort og spurt om spørsmål om både regler, og så går det en ferje her på Skjærhallen som folk har lyst til å spørre litt spørsmål rundt. Så vi har prøvd egentlig bare å svare så godt vi kan på det folk lurer på, og det veldig hyggelig. Folk trivelige, og vi har jo svenskegrensa rett borti her, så vi skal nå ut og legge oss litt der og se hva som rører seg mellom Norge og Sverige i dag da. Så samfunnsoppdraget vårt jo der ute. Og noen vil automatisk si, ja, men tollerne ute og tar 2 og 4 flasker vin fra fritidsbåtfolket, mens det kommer tusenvis av kilo med kokain inn i landet. Hva sier du til dem? Jobben, samfunnsoppdraget vårt ekstremt bredt, og vi jobber på og gjør så godt vi kan. Og det kommer både på landeveien som på sjøen, så det kommer i lufta, det kommer overalt, så det viktig at vi til stede overalt, og det prøver vi på å etterstrebe så godt det lar seg gjøre. Det gøy å være toller? Det veldig gøy. Ja. Jeg elsker jobben min, jeg elsker samfunnsoppdraget vårt, og føler at vi bidrar til et tryggere Norge. Nå det jo ikke det å ta en 3 liter vin som gjør at Norge blir tryggere, men det veldig, veldig mye mer enn det, og veldig mye bredere. Så jeg synes det kjempegøy. Og du altså båtfører på tollbåten. Fortell litt om den til slutt, hvis det greit. Her sitter vi nå i tollbåten Snøgg. Det en av tollkrysserne våre, og det veldig gøy. Nå har jeg tatt D6 og DFML nå i høst. VOF og sikkerhet og alt som så nå jeg båtfører. Så det jo kanskje med livet som innsats for gutta som med meg, men jeg gjør så godt jeg kan. Du knallgod. Tusen takk for at du fikk prate med deg. Takk for det. Herlig, Martine. Johan! Ja.
Fra våre venner I redningsselskapet som der ute og liksom livbøyen og sikkerheten for alle oss fritidsbåtførere. Takk for at dere dukker opp her. Hva betyr det for dere å treffe så mange folk på ett sted? Ja, men det betyder jättemycket och vi hade öppen skjøyta här I 2 timmar nästan och det var ju fullt ifrån det vi låg till tills det vi åkte. Och det är ju barn och vuxna och spörsmål och grejer så det är jättehyggligt att vara här. Spisa softis och vara med I detta, det är toppen. Hva det viktigste dere kan formidle til folk? Fordi at når dere trengs, så det jo på en måte litt for sent. Ja, då. Nej, förmedla det är ju det här att ta det med ro. Ta det med ro och hjälps åt. Det är väl en bra start där. Och sen får man ju tänka på alla andra räddningsväst och allt det här då. Men kan man hjälpas åt och ta det med ro och spörra, ring och fråga. Det är väl en fin grej. Og så det 5 tall som veldig viktig at folk kan. 0, 2, 0, 1, 6. Ja. Yes, det stämmer det. Och det är ju servicetelefonen på räddningssällskapet där. Ja. Absolut. Medlemskap da, folk flinke til å få opp klistremerkene, eller kanskje første gang betale? Ja, precis. Jo, men det ser vi och jag tror att vi 110 000, någonting 115 000 tror jag det medlemmar. Och nej, absolut, och det ökar också så det är väldigt bra och folk är flinka på att betala in och vara med på den grejen där. Tusen takk begge to, glede å få besøk av dere her, det setter vi så pris på. Takk skal dere. Tack själv. Takk selv. Det veldig mange som spør og lurer på hvis man har noen, fordi at vi driver jo farter, vi ligger jo nærme grensa, og vi farter jo mellom 2 land, grensene, og så har man med seg noe, drar til Sverige, og så skal man tilbake til Norge igjen, og så det jo en kvote. Skal man ha med kvitteringer, eller hvordan funker det? Altså, regelen jo lik uansett, selv om vi har full forståelse for at det på en måte hytta deres, og at dere har på en måte med litt der, men regelverket klart der, altså. Ja. Vi må deklarere det som over lovlig kvote. Ja, ok, så da hjelper det ikke om du har kvitteringer eller noe, fordi kvitteringene kan være gamle? Ja, det akkurat det, og det det mange som har prøvd på. Ja. Mens regel regel, den, vi må også forholde oss til den, men det klart, ser vi at de åpne, at det noen skvetter igjen, så ikke vi firkantet på det. Nei. Men regelen der, så den, det jo den som gjelder. Ja, nei, men greit. Da vet vi det. Ja. Det holder ikke med kvitteringer. Det skjer så mye her hele tiden, og det så gøy, og folk så blide, og de så med, og de så engasjert. Men jeg rekker jo ikke å få med meg alt, så nå det bading igjen, og jeg har lyst til å få det med meg. Så nå stikker vi til Lillys bad her på Skjærholm. Det bra oppmøte, altså. Dere noen sterkinger på bading. Yes! Det så tøft. Got me wasted on you. Ice cream, my brain is freezing. Keep waving and I'm sinking. Can you take me under? Give a look and I'm gone like a breeze when the heat is rising. Knock me off my feet. I don't know what you've done to me, but I know you taste like summer, and that's all I need to love you. Midnight energy feels so good when you're kissing me, 'cause I know you taste like summer, and that's all I need to love you. I can love when you're walking away. Hei Frode. Hei. Dette var en flott båt. Ja. Og hjertelig velkommen til sjøstreff. Ja, tusen takk. Velkommen ombord. Dette her en Delta 48 kupé. Ja. Det den første store Deltaen I Norge. Det gamle har jo vært opp til 40 fot, og dette her den første. Så, og det ser vi når vi driver og kjører med han, sånn, så folk, det bare sånn, det ser ut som at nakken skal gå ut av ledd. Så derfor jeg lurer på, hva det her for noe? Ja, og hva det? Hvor kommer det fra? Det jo et svensk merke, Lennart Opstål, som holdt på med Delta siden 2002. Ekstremt kunnskapsrik båtbygger. De har jo et enormt verft I Estland, der de bygger, den største de bygger jo som kjent I Sørlandsbåten, så tømte Sundet for vatten Delta 88 Carbon. Ja, den så vi jo. Ja. Når vi kjørte den tilbake fra Estland I påska, 765 nautiske mil til Oslo, snittforbruk på 3,4 på mila. Det forhold til det, så marsjer vi på 35 knop. Det går 42 på full fart. Bli med ombord. Ja, takk. Her har vi da, pantry-delen med kjøleskap her, og vi har induksjonsstoppstek, alt det her og sånt. Der har vi standard servis og alt sånt som det her som med fra fabrikk.
Den her har jo softtopp. Så da har vi et stort deilig soltak her så vi kan åpne på fine dager. Sidedører? Sidedører har vi på hver side her. Du ser at du åpner det opp enkelt sånn, og så drar du opp dører. Du har 2 19-tom skjermer framfor deg. Du sitter jo nett i en sportsbil og kjører, så når du sitter og kjører den båten her da, så virker det som du kjører egentlig en 30-foter, for den er så lett å leke og så håndtere. Så er det også her full overvåkning, så er standard på de store deltaene her med C-Zone-panel. Her ser du, nå har vi inn her landstrøm. Vi kan skru av alle funksjonene her. Her har du alle nivåer og sånt som er på båten. Den båten her har jo 3 kabiner, doble kabiner. Ja. Lyst og fint. Så har jo han et eget bad til dagbruk og gjestene. Ja. Stort og fint, lyst. Utsyn. Så her er jo da masterkabinen da. Ja. Med et eget bad- og dusjrom her da. Så kun et master. Ja. Veldig lekkert. Vi har jo veldig flotte dørker her da. De tepper er bare noe som vi har fått laget for å beskytte de flotte gulvene som er da. Ja. Du ser du drar ut her til alt. Så er det en 46-tom smart-TV som kommer opp der da, hvis han har lyst da. Og så er det da det store spørsmålet for alle de som skriver det opp på ønskelista. Hvor mye skal vi spare før vi kan kjøpe? Det kan jeg si. Den er startet på 15 millioner, og så kan han legge til det som han har lyst. Sant? Den her er jo ekstremt mye utstyr med hevsengplattform og stor generator og alle aircondition-anlegg. Det er jo ikke sånn noe som nødvendigvis trenger for Norge, men det er jo kjekt å ha da. Vi opplever jo at det året her er ny covid-greier. Vi har aldri solgt så mye båter bare de 4 første månedene noen gang som vi har gjort i år. Det er så nytt at du trenger ikke å tørke støv en gang. Nå har vi på den her så har vi et eget fyrrom som går fremover her, og så andre siden så har vi et eget batterirom, teknisk rom og sånt. Oi, ja. Så du ser her er C-Zone-styringen, lithium, batteribank, alle sikringer, opplegg. Da har vi sentralfyranlegget til Webasto her. Vi har egen vannvarmer til oppvarming og styringen fra Webasto her. Så har vi alle el-systemer og sånt til motorer. Startbatterier ligger under luka der borte. Her står aircondition-pumpa nede der. 30 kW generator. Ja. Fantastisk. Tusen takk for veldig grundig visning. Det er morsomt. Jeg har også posisjon her også. Ja, det var joystick utlåg da. Ja. Her kan du også legge det fram sånn, ta ned bordet og legge i puter, så får du solseng over hele her, sånn, hvis du vil ha. God tur i fin båt. Jo, takk for det, og tusen takk igjen for at vi fikk komme på et kjempehyggelig arrangement. Så vi skal gjerne komme tilbake neste år med flere båter, hvis dere har lyst til å holde på videre. Til Sjøs på Skjerdalen er superstolte over å ha med seg redningsselskapet ut hit. Og Ludvig, hei, takk for at dere er her. Ja, tusen hjertelig takk for at vi fikk komme. Hvordan har det vært? Det har vært helt fantastisk. Det har vært masse mennesker, hyggelige folk å møte. Folk med mye båtklede og klare for en kjempebra sesong, så nei, dette har vært helt supert. Er du fornøyd? Ja, kjempefornøyd. Altså, det er første gangen som jeg er med. Dette er jo kanskje første gangen dette arrangementet blir gjort. Ja, det er det. Ja. Og håper at det blir gjort igjen, egentlig. Ja, vi tar og sjekker den her. Det ser jo litt ut som en litt eldre modell, ja. Ja. Da ser vi her. Vi sjekker jo på noen forskjellige ting. Vi sjekker jo tilstanden på selve lunga. Det er en ting som vi sjekker på. Denne ser ut som at den har blitt lagret på en forsvarlig og god måte. Fordi at vi ser ikke noe jordslag, vi ser ikke noe rift rundt omkring. På denne patronen, utløseren, så står det når den skal bli skiftet. Og lo and behold, her har vi en replace by juni 2026.
Så ikke direkte farlig ennå, men på siste... Nej, och det är ju alltid sån också med patroner som har gått ut, så kan det ju vara en chans att det löser sig ut. Många gör det när vi testar det. Men den risikon ved att man då ska gå vidare med en som har gått ut är ju en risiko vi tar, ikke sant? Er dette her noe folk skal eller kan gjøre selv også? Ja, vi benytter ju den här anledningen när vi gör dessa både checkvästen-ukene och när vi är på slika arrangementer till att uppfordra människor till att göra detta. Så vi säger det att akkurat som man burde sjekke brandvarslene sine hjemme en gang i året, så burde man sjekke vestene når man pusser båten og gjør den klar for sesong. Sjekk vestene. For nå setter jeg på en her som går ut i 2029, og så er det veldig enkelt å tenke 2029, det kommer jeg huske. Og så er det 2031, ikke sant? Så lag det til en rutine. Neste ting vi gjør, det er at vi tar og sjekker på denne gasspatronen her. På en slik gasspatron så står det alltid hvor mye den skal veie, både gassen og hele beholderen. Så da tar man bare en vanlig kjøkkenvekt hjemme. Her så står det at den skal veie 131 gram. Og hvis det er 2-3 pluss eller minus, det har ingenting å si. Så denne veier helt perfekt. Ingen problem med denne her. Pleier også å sjekke litt på den her myke delen, bare for å se at det ikke er noen punktering eller slikt der. Litt fint å vite at når man skrur på denne, så kan man skru på så man kjenner at den slutter å røre seg, men man trenger ikke å skru på den like hardt som du skrur på en mutter hjemme. Da kan det være at den kan slå seg ut. Så har du da gjort en sjekkavest. Herlig! Så betaler vi, og så sier vi tusen takk, Ludvig, og tusen takk for at dere er her. Hils hele det fantastiske redningsselskapet-teamet. Hvordan er det, Lili? Er du fornøyd så langt? Ja, det er jeg virkelig. For en gjeng, da. Ja, det er helt herlig. Jeg er helt overveldet. Vi trodde vel kanskje ikke da vi begynte å snakke om dette her, at vi kom til å prege hele brygga, absolutt hver eneste plass på Skjærhallen, med til sjøs med Lili og HC og Maritim og Janmar og Raymarine flagg hele pinsen. Oi. Så gøy. Ja, det var det. Bli med til Spydeberg! Nå skal vi ombord i Melody. Hei! Hei! Står til? Hei, det er ikke så gærlig. Borti hjørnet der sitter kaptein Evensen, legenden. Fy faen, hvor har du fått det fra? Det har jeg bestemt meg for. Den lever jeg for. Ja, det er bra. Det er bra. YouTuber kaptein Evensen. Har dere det fint på tilsjøstreff? Veldig bra. Ja, det går greit? Ja? Veldig bra. Det er så fint med så mye blide folk. Er alle fra Spydeberg? Nå har den jobbet på Nei, vi bor der. Mysen, ja. Mye Spydeberg. Indre Hjemfold. Det er fint der. Det er bra folk. Hvor er du fra igjen? Jeg er fra Rakkestad. Ja, det er veldig bra. Det er helt gull. Kos dere masse. Tusen takk for at dere er her og bidrar til god stemning. Aldri vært så mye folk på Skjærhallen noen gang. Det var gøy, det her. Veldig gøy. Ja. Det er 15 sekunder igjen. Ned marke. Her har det nettopp vært naturstid. Stående stille på brygga med spørsmål som av viktig karakter for båtlivet. Og nå er fasiten under opplesing, og jeg tror det er jevnt. Hjelper dem opp og varsler voksne. Etter en beinhard konkurranse mellom det laget og dette laget, så var det altså dette laget som startet med seieren. Har vi et seiersrop? Yes! Fantastisk, dette er gøy. Takk for deltakelsen alle sammen, dere er knallgode, og på det som er viktigst her, nemlig båtliv og skjærgårdsliv, så var dere jo akkurat like gode hele gjengen. Ta med dere det. Det er mandag morgen, og nå er det over. Nå reiser folk. Ha det! Historiens første tilsjøstreff er i ferd med å ta slutt. Før klokka 12 da, så skal jo alle dra. Jeg står her, vet du, fordi at Even var jo og hadde med motorbåtfolk ut på seiltur. Og hvordan var det? Det var fantastisk morsomt. Jeg har aldri vært i ordentlig stor seilbåt før. Jeg har rett nok seilet noen sesonger som ungdom, men i ordentlig seilbåt har jeg aldri vært. Så jeg synes det var fantastisk morsomt og givende. Fin, flott tur.
Så vi på jakt etter større båt, så nå spørs det hva fruen mener, om det blir seil eller motor. Hva tror du? Finansministeren, vet du. Ja, finansministeren. Deilig. Hva synes du? Altså, det mulig at dere konverterer til seil? Det kan være, altså. Jeg er litt sånn æresfrykt med at det veldig mye greier. Ja. Jeg har aldri vært i seilbåt, jeg heller. Men man kan, altså, for å holde Alzheimeren unna, så må man jo lære seg nye ting. Hele tiden. Ja, men så fint. Og dere har jo hatt naboer også. En Halbarassi, Kristine og Runar. Så dere har vel ikke akkurat lagt noe demper på et nytt valg av båtføring? Nei. Vi har invitert til Strømstad, vi. Synes du skal komme dit med seilbåt. Jeg må si det veldig dårlig oppmøte på bading her på mandag. Det liksom bare... Se her vi. Ferdig gå. Ja, det altså, det the hardcore gruppa. Neida, det har vært så mange folk som har badet sammen med meg, så tusen hjertelig takk. Nå forsvinner Linda ned i vannet, så nå må jeg hoppe jeg også. Hvor mange grader det? Sånn passe friskt. Passe friskt. Hvor mange grader tror du det var da? 14. 14 grader. Vi var ute lenge. Ja, synes jeg. Det så bra. Takk for at du ble med. Bare hyggelig. Lili! Nå skal jeg teste noe gøy. Ja, den her veldig spent nå, for hun skal jo prøve noe kult. Ha det! Her det noen som har tenkt. Hva var behovet? Nei, det var en enkel måte da, å kunne frakte ribben med oss på, ute av vannet. Taue ribb jo ikke så veldig lettvint. Alle kan få det til, det var jeg. Og også barna kan være i stand til å få ribben opp og ned selv. Så det tror vi har fått til da. Så skal vi jo teste det nå. Det det aller første gangen. Så skal Lili få teste. Så håper jeg det så lett som jeg har sagt da. Det får vi jo se nå om litt. Så vi skal prøve da, kan vi vise reversert. Hvor vi bare løfter ribben enkelt opp, og vi bare sveiver ut enkelt. Og der det da bare å hekte av kroken og kjøre. Så da kan jo Lili få prøve å ta den opp igjen. Kan jo også si at systemet kan enkelt demonteres for å løsne 3 Umbraco-skruer, så kan alt tas av båten. Låser den seg når du tar ned? Ja, sveiven alltid låst. Så det en veldig fin greie at du får ikke det at den kan rase ut. Nei. Så der kroken av. Og da ribben klar for bruk. Og når du skal opp igjen, så det jo samme prosedyre. Løfter den litt opp, høyt, bare for å få den over i riktig posisjon. Og så det bare at den står såpass på yttersiden plattformen gjør selvfølgelig at man får en passasje på innersiden, men også at ribben kan tas opp i vinkel. Så hvis du ligger tett med båtene, så kan du dra ribben ganske skrått rett innpå da. Så da det denne retningen? Yes. Kommer den på den? Den kommer riktig. Man styrer seg inn når du får den litt oppi krybba. Der retter den seg inn. Du har jo teknikken, Lili. Husk på hvor sterk jeg Nei, det går kjempelett. Og hvor langt opp skal den? Jeg har laget et veldig enkelt merke, så han skal til den biten kommer oppi her. Nydelig, sånn liker jeg. Kan være greit også på en måte bare lage seg noen sånne små tegn da, som du ser som kommer her. Så vet man eksakt da, den skal akkurat forbi. En til, der. Yes, det holder lenge. Og så den låst nå? Nå den alt. Okay. Vinsjen alltid låst. Det synes jeg var en veldig viktig del, for hvis barn eller noe skal gjøre, vinsj kan jo spole ut, men det gjør ikke disse vinsjene. De holder seg alltid med brems. Svinger du den fint forbi deg, og så setter du den bare ned på plattformen. Og der den... Dette null stress joggedress. Da den klar. Så følger det med noen stropper som vi da fester den ned til plattformen med. Og da du klar til å kjøre.
Nei, det var gøy. Ja. Det her må vi jo fortelle seerne våre om. Ja. Hvem er det som forhandler det? Foreløpig så er det Easy Dav som forhandler, og vi jobber med et forhandlernettverk. Det er mulig å kontakte Båtholm i Halden. Han har på lager. Ja. Og så er det stadig nettverk i utvidelse. Eller sjekk Facebook-siden vår, eller Instagrammen, og har vi også kontaktinfo og alt der, så da får man tak i oss. Det er avslutningsdag, og det er på tide å si tusen takk for at du kom, Per, og Kveile, som har vært til stede hele helgen. Takk. Hvordan har det vært? Veldig, veldig hyggelig. Ja, fått snakket med folk. Masse gode tilbakemeldinger fra brukere og andre som har vært innom standen og snakket. Ja. Når man utvikler noe så omfattende som det du har gjort, Kveile, plattformen som holder orden på båtlivet ditt, så er det vel hele tiden nye tilskudd og funksjoner. Og hva har vært viktigst å formidle for deg her? Det er å komme i gang, at det ikke er en sånn kjempeoppgave. Ja. Det er, du kan begynne fra du blir medlem og registrere for å bygge en historikk på båten din. Men i tillegg så er det også mulig å importere for eksempel et Excel-ark man har fra før, rett inn i systemet på en enkel måte. Man kan bare klikke seg gjennom, og så har man begynt å bygge en historikk for et eventuelt salg når du vil beholde annenhåndsverdien. Eller bare ha kontroll selv da, mens man har båten. Jeg er jo blant de som har vegret meg for å gå i gang med den historikkbiten, for jeg tenker, det er sikkert komplisert, men når jeg nå har lært meg hvor lett det er å lage loggbok på import, så skal jeg også ta steget og importere historikk. Du får prøve dette her uten å måtte betale penger for det. Du trenger ikke engang å registrere kortet ditt, tror jeg, for å få testet det. Det som jeg synes er viktig, er at du går på kveile.no/tilsjos. For på den måten så sparer du i tillegg penger når du kommer dit at du vil bruke det fast og betale for det. Og vi får en liten kutt til produksjonen av Tilsjøs. Takk skal du ha, Per. Takk for et fint arrangement. Nå, Ole Ivar Bjørkamo, havnekaptein, Skjærhallen Gjestehavn. Dette har vært gøy. Du, det her har vært helt overraskende gøy. Ja. Hvordan vil du oppsummere disse dagene? Du, veldig spent før inngangen av helga, men så jo raskt konturene på fredag når det ramlet inn båter, det vil si allerede på torsdag, så ramlet det båter og folk gikk opp her og var bare overgilda og gledet seg. Og gjennom helga med de aktivitetene og det dere har gjort, og ikke minst jeg må takke båtfolket, altså, for den stemningen på brygga her, den har vært helt unik, det må jeg si, og det hadde vært sånn hver helg, så hadde nok, jeg vet ikke, da jeg smilet for øret hele året, liksom. Så nei, det har vært helt rått. Ja, for at det mest unike ved dette her er jo at det går an å samle 100 båter, og det er ikke noe problemer. Alle er her for en eneste ting, og det er å hygge seg. Absolutt. Og så er det jo morsomt også å se at selv om det var alt fra 2-åringer til noen og 70-åringer, så var det rolig 11:30 på kvelden og yrende liv om morgenen, og det var som felles interesse var å ha det fint. Jeg tror aldri jeg har hatt så mye tilbakemeldinger noen gang, og for meg som har gått utover brygga her, så har jo jeg blitt revet i alle retninger. Og det er jo på grunnlag av at folk har vel sagt hvor fint det her er. Altså det arrangementet her med dere to da, og de folka rundt dere, med det crewet der, og de menneskene som har vært der generelt og bidratt til å hjelpe til, men også da båtfolket, så har det egentlig bare vært en sånn litt overgildende tilbakemelding som jeg synes er fint å ha med seg videre, og det lever i hvert fall jeg på, og det tror jeg dere gjør også. Det gjør vi også, det er helt sikkert, og vi sier tusen takk for at vi fikk lov å være her. Jeg er så glad for den første handshaken vår som var ute på brygga her for mange måneder siden, hvor vi ble enige om dette. Ja, takk nå, og riktig god sommersesong. Takk i like måte. Vi ses. Ja, her er det på tide. Vi er så takknemlige. Tusen takk til alle som kom og bidro til at dette ble en superhyggelig helg. Så mange mennesker, og alle vil bare godt, alle vil bare være positive, alle vil bare være fine båtfolk. Tusen takk. Vi er så glad for at dere følger oss, så fortsett gjerne med det. Tilsjøs med Lili og HC. Tusen takk for nå. Ha det!